Det ikke noe fare for at jeg går i dørken på båten. Jeg ikke noe redd for det. For halvandet år siden gikk Haddy and Jai på en skikkelig smell, etter en periode preget av både sykdom og intens jobbing. Nå programlederen tilbake i toppform, og frykter ikke at sommeråpent jobben skal gi henne tilbakefall. Nei, det var nok ikke at jeg bare hadde jobbet mye. Jeg hadde hatt kyssesyke og hadde noen infeksjoner og sånne ting, så det ikke noe fare for at jeg går i dørken på båten. Jeg ikke noe redd for det, selv om det veldig mye jobb. Sammen med Tore Strømøy gleder Haddy seg til å ferdes langs norskekysten ombord i MS Sjøkurs. Ferden byr på flere gjensyn for Haddy, som også er kjent fra dokumentarserien Jakten på Norge og TV-aksjonen. Vi går på Utsira, og der har jeg vært før. Det er et fantastisk sted. Det er så vakkert. Jeg var der i sammenheng med Jakten på Norge også, og snakket med folk. Det er jo ikke så mange å snakke med der, men de som er der er veldig hyggelige. Og så kjenner jeg også Utsira fra TV-aksjonen, fordi de gir alltid så mye til TV-aksjonen. De er alltid liksom på topp blant kommunene, så jeg er ekstra glad i dem. Veldig hyggelig å komme på der. Så ender vi opp i Farsund. Og der har jeg også vært før. Der har du jo American Festival. Så jeg håper vi kan få litt Elvis-moro på båten. Vi får se.